Da tenkte jeg skulle gjøre et nytt sånn filmopptak, video på direkten nesten, eller det er nok ikke det akkurat heller. Men i hvert fall et videoopptak nå, når vi noterer oss at det er torsdag 15. februar 2018, og klokka er 12:44. Vi har nå, i hvert fall jeg har nå registrert i nyhetsbildet om denne skolemassakren borte i USA, hvor ikke mindre enn 17 mennesker skal være drept, unge mennesker, på en skole der borte. Og nå var det jo ikke helt ukjent for de som gikk på skolen av denne karen som foretok massakren, og som nå er arrestert, vel for første gang for mange år i livet. Hadde i mange år eller langere tid gått og planlagt, om ikke akkurat en skolemassaker, men viss tidlig tegn til interesse for våpen, og på den ene og andre måten at han var opptatt av å drive med skyting og sprengstoff og det ene med det andre. Og så var han også, hva vi kaller i nyhetsbildet, også i politiets søkeslys om sin spesielle interesse og slik. Og det var mange elever som har i ettertid gitt uttrykk for at hvis det var noen som skulle foreta sin skolemassaker, så var det akkurat denne karen. Som, skal vi se, var han 19 år, eller hvor gammel var han? Det husker jeg ikke i farten av det jeg har lest. Men i hvert fall, det sier jo litt, og det har vært ganske mye slike episoder borte i USA og andre ting, hvor man har brukt skytevåpen og drept masse mennesker i den siste tiden der borte. Så, vel, spørsmålet har jo vært oppe til flere ganger, og også nå i det siste med dette med så fritt fram med å bruke våpen og få tak i våpen, slik som også han gjorde, at det ikke var noe større problem for denne karen. Vel, nå er det jo ikke noe som skjer og er typisk her i landet, og det skal vi være veldig glad for. Ellers så er nå folk mer opptatt av det som skjer borte i Sør-Korea, og det her er OL og sånt, og i dag blir det vel en del medaljer og sånt, blant annet i utfor og den type i alpinidretten, hvor det blir både sølv og gull og ja, jeg vet ikke hva. Jeg følger jo ikke så mye med akkurat på den delen. Om det er mange slike oppslag på NRK og sine sider på internett, så er ikke det jeg er så veldig opptatt av, utenom at jeg registrerer at det har skjedd noe. Ellers så er det jo stille og rolig her oppe, det vil si vi hadde en reportasje nylig i Norge nå, herfra på Porsanger, som jeg vel ikke var helt fornøyd med, synes kunne vært gjort så mye mer ut av, og sammenlignet i forhold til andre slike sendinger som har vært nå de siste dagene, så har man greid å få så mye mer ut av slike sendinger enn hva var tilfellet i Porsanger, hvor jeg miste fram en 7, 8, 9, 10 enkelte individer, men ikke noe mer ut fra folkelivet i Porsanger, selv om det dreide seg om en tilførsel av omkring 400 soldater og folk fra forsvaret. Det var satt som en mulig framtid, uten at man kunne se noe til det, for det er vel ikke noe som skjer over natta akkurat, men er en del av en helhetlig prosess. Og jeg blir litt sånn
tett i nesen og sånn, men det går vel det også. Vel, det er ikke så mye mer å fortelle av ting og tang her i bygda eller ellers. Jeg har nok vært noe ute, selv om sola skinner nå i dag og har gjort det i et par dager. Men gradestokken ligger på en 4-5 minusgrader ute, så men det er jo overdrevelig det. Men det har ikke fristet meg ut mer enn at jeg var i går vel og hentet posten i postkasse for de siste dagene fra mandag, tirsdag og onsdag når det gjaldt aviser og sånt, og har bladd igjennom dem og fordypet meg i litt av det som stod der. Blant annet så jeg i Sagat at Porsanger Høyre og lederen der i partiet går inn for at Porsanger skal bli skuterkommune nummer 1 med aktiviteter for skuterfolket. Vel, det er jo ikke noe som interesserer meg i særlig grad. Jeg må jo si at jeg har liten eller ingen interesse for skuterkjøring og har ikke skuter selv og ikke interessert i å skaffe meg det en gang. Jeg har knapt nok en bil som går nå og da og av og til. Men ellers så holder jeg meg unna den form for aktivitet ut i den frie natur på vinterstid, og ellers også stort sett når det gjelder uteliv. Ikke driver jeg med isfiske eller går på ski, og har ikke hatt ski siden jeg bodde i Karasjok i 1993, da jeg flyttet derifra i januar 94, hadde jeg et par ski, men dem ble liggende igjen i Karasjok. Vel, så noe sånn aktivt liv fører jeg ikke, og ellers heller ikke noe større av den grad. Følger med i nyhetsbildet og sånt på NRK og ellers på VG og litt i lokalviser i Finnmarksdagblad, i Finnmark og i Sagat og sånt. Hvor det blant annet jeg leste nylig om dette var Høyre ønsket å få i gang i Porsanger og skape Porsanger til skuterkommun her i landet. Noe vel, jeg vet ikke om det kommer til å la seg realisere. De skrev noe om at man skulle kanskje kjøre skuter fra bensinstasjonen opp til hotellet opp på bakken, på hotellbakken der i Lakselv. Akkurat som det kan være noe stort og begivenhetsrikt, vet ikke akkurat. Men det får nå være deres sak i så måte. Ellers så holder de på å diskutere dette med fylkessammenslåing av Finnmark og Troms, og av alle steder sitter de på Gardermoen på møte der og har holdt på til langt på kveld i går, og skal vel fortsette i dag med møte for å komme fram til en løsning om fordeling av aktiviteter, oppgaver og forskjellig sånt når det gjelder fremtiden for Troms og Finnmark, som skal bli en region for fremtiden. Noe som ikke alle er spesielt stemt for her oppe i fylket i hvert fall, og i særdeleshet i Finnmark. Vi er ikke akkurat helt fornøyd, men jeg synes at fylket er stort nok sånn som det er, om ikke den skal bli enda større når den blir slått sammen med Troms. Og det blir jo et større i dag, allerede er jo Finnmark større i flateinnhold enn hva Danmark er, og bare Porsanger er jo større enn Østfold fylke, så det forteller litt om dimensjonen av avstanden her, og langt nok er det inn til kommunesenteret her i Lakselv, hvor det er ca. 64 km herfra Oldefjord, og for de som bor lenger ute, sånn som i Smørfjord og utover der,
så har de en mil lenger for å komme inn til kommunesenter, hvor det meste samlet i dag. Hva gjelder offentlige tjenester og det ene med det andre. Så vi bor litt avsides til, og det var jo en som uttalte i forhold til reportasjen, som var fra Porsanger, at det hadde ikke vært noe hensikt å vise litt fra bygdene her rundt i Porsanger, akkurat som det skulle være noe stort, for de er så små fra før, og det kan jo stemme at de det, men jo veldig fulle boplasser for de som bor der. For eksempel her i Oldefjord, eller Smørfjord, eller Tistad, eller lenger innover i Ytre og Indre Bildefjord og Gårdadak og Ygeldass og Stabbursnes, og hva ikke det heter, alle de mindre bygdene og småplassene innover fjorden av Porsangerfjordens vestside, og så har du på østsiden igjen, så har du Brennelv og Hambort og det ene med det andre, småbygder som til sammen utgjør at kommunen har en folketall på litt i underkant av 4000 innbyggere, og det ser ikke ut som det noe spesiell økning i det folketallet. Det har vært slik i mange, mange år. I rundt 2000 så var det vel litt noe over 4000 innbyggere, men så har folketallet gått ned igjen, og nå ligger det på 3900 og noe, og der kring, og pluss minus litt grann, 100 og et par hundre, frem og tilbake. Og sånn har det stått i ro i mange, mange år nå, i hvert fall. At det kanskje skal hjelpe på med et økt folketall på grunn av Porsangoen lystes opp igjen med 400 stasjonerte folk, men de fleste er vel bare unge mennesker, og vet ikke bosted. At disse har det vel andre kanter av landet, så at det blir bosatt i Porsanger av den arbeidsstokken på 400, det kan jo stille stort spørsmålstegn. Men de vil jo da oppholde seg i kommunen, og da oppe på Porsangoen eller i Lakselv. At de skulle reke hit ut til Oldefjord, Kos eller til Børs eller andre bygder i Porsanger vel lite sannsynlig at de vil gjøre. Så man kommer nok ikke til å merke noe større til denne økning opp ved GP i Porsanger, her ute i bygdene, i kommunen i hvert fall. Det hadde jeg liten eller ingen tro på. Vel, det var litt sånn hverdagstanker en torsdag 15. februar 2018, og jeg vil bare minne om at jeg har en radiosending da i kveld fra klokka 19 til 20, med litt variert musikk, og hvis jeg tar feil, så det vel litt sånn klassiske toner og sånt, som jeg vil da spille i den andre. Skal vi se om jeg finner ut av det. Den Anna Virovic, hun vel Valerius fra Kroatia, og så har du Gabriel Bruxelles, Frank og Elina Rig, eller Ida Elina Therese Midtvinter Rig. Fra Sverige de artistene som du har mulighet til å høre i min sending mellom klokka 19 og 20 i kveld. Så det det som vil være aktuelt i det musikalske hjørnet. Så langt jeg vet, i hvert fall fra min side, i program nummer 394. Vel, da bare takker jeg for meg, og så ønsker jeg deg en fortsatt fin uke, og så en fin torsdagskveld, og også riktig god helg. Så høres vi igjen om ikke så alt for lenge, men noen betrakninger om hverdagen og sånn i tiden fremover og for øyeblikket. Så sånn det. Hei da, sier jeg bare.